det jeg er mest redd for, er at vi skulle bli avfolket som fastboende. Hvis de fastboende blir borte, så blir det bare sommergjester her, og da mister jo øya særpreget sitt. Og får vi for mange fastboende, så vil jo øya miste det da også. En idyll i Vestfolds skjærgård. For feriefolket en sommerdrøm med blankskurte svaberg og bugnende blomsterenger. For 150 fastboende ei biløs øy i all slags vær. Uten veiforbindelse er den lille ferja navlestrengen til fastlandet, og ofte må de fastboende legge breisida mot været. Men dårlig vær klarer veilendingen å stå av. Kampen for å beholde et livskraftig lokalsamfunn kan noen ganger virke langt, langt tøffere. Veieland er unik på mange måter. Midt i tjukkeste Vestfold ligger dette lille veiløse samfunnet. Innenfor en tremils omkrets bor over 100 000 mennesker. Likevel så bor du i utkanten på Veieland. Noen finner selvfølgelig ut at det er for tungvint, og det er jo tungvint, skal ikke legge skjul på det at vi bor på øy. Det er jo tungvint, det må være det. Og hvis ikke vi får det tungvint, så vil det jo bli som å bo på fastland da. Vi må ha litt grann problemer med å komme fram. Så jeg skulle ønske at øya kunne forbli sånn stort sett som man er, men med tilsig av folk. Så vi hele tiden holder skole og posthus og butikk ferie. Hadde vi ikke hatt såpass mye med sommergjester som vi har, så tror jeg ikke vi nesten hadde vært fastboende igjen oppe her, hvis det hadde vært noen. For da hadde vi jo ikke fått den ferjeforbindelsen vi har. Vi har 12 avganger i løpet av tur-retur. Og så har vi jo butikken, og den hadde ikke greid seg hvis ikke vi hadde sommergjester. Og posthuset vårt hadde vel kanskje blitt nedlagt. Jeg håper jo inderlig ikke at det blir nedlagt. Det er veldig mye trafikk der om sommeren da, og en del nå om vinteren. Og fint sted å komme og se hverandre og prate litt og rusle hjem igjen. Så vi må ikke miste noe av dette her, altså. Før så leide postkontoret et lokale av den gamle postdyreren. Og når hun skulle slutte, da ville de legge ned. Men da gikk velforeningen inn da, og bygde det lokale her da. Og da kikket de jo på det, og da ble jo den løsningen som vi har i dag, det var den billigste da. Så vi får håpe at vi får fortsette å beholde det. Hva betyr postkontoret for folk på Veiland? Jeg tror det betyr en god del, altså. Det har litt med øyas identitet å gjøre. Det er liksom både skole, butikk, post. Det henger liksom i det sammen. I min klasse er vi fire, og i klasserommet vårt så blir vi seks da, der alle sammen går. Er det litt kjedelig? Nei, for hvis jeg skulle gå på sånn stor skole, så måtte vi ha vært stille hele tiden, men her kan vi jo bråke. Det kan jo hende det at de får noen uvaner som de ikke kan ha i store klasser, at de har det litt mer fritt, men jeg tror det også gjør at de blir tryggere, de får mer ut av de timene de har. Også om vi har et lengre friminutt enn andre steder noen ganger, så tror jeg de inne gjør såpass mye effektivt og får den hjelpen de skal ha ganske fort. Du blir ikke så veldig avhengig av klokka alltid her? Nei, du vet, jeg har den lille bjella som jeg går ut med av og til, og noen ganger så trenger vi bare å rope litt. Og er vi inne og holder på med noe som er artig, så fortsetter vi med det. Vi slipper å høre den forferdelige klokka som kommer. Hvor stor betydning har Veiland skole for lokalsamfunnet?
Ja, jeg tror det har veldig mye å si. For skal barnefamilier flytte ut hit, så er det klart da er de avhengig av et skoletilbud. Det er for tungvint å dra på land eller på andre delen av øya for barnefamilier, i hvert fall de små barna. Veiland er et veldig viktig lite samfunn som er igjen i kommunen vår, og som det er stor interesse for å bevare, og hvor veilendingene selv ønsker at de skal utvikle lokalsamfunnet sitt, og dermed klare å overleve som et lite spesielt lokalsamfunn. Hva er den største utfordringen for øya? Ja, den største utfordringen for øya, det er at vi i dag ikke har utbyggingsmuligheter for nye boliger. Og det betyr i praksis at vi er nødt til å løse forholdet med avløp, altså kloakk, for veilendingene. Hva har velforeningen og de som er med der hatt å tilføre da? Ja, det har de har hatt mye å bety for arbeidet så langt. Helt klart, de har deltatt aktivt, de har kommet med innspill, de har lokalkunnskap som vi i kommunen ikke har. De kjenner sin historie godt på Veiland. Til å få andre vyer. Og det som jeg synes har vært mest positivt med scenariet, det er det at det har gitt oss optimisme. Det har gitt oss optimisme. Fordi at hvis den utviklingen fortsetter i Vestfold med denne urbaniseringen som er på god vei inn i Vestfold, så er det klart at et sånt sted som Veiland er attraktivt for mange mennesker. Men det må ikke bli for mange. Nei, men det er også viktig at inntil det blir så attraktivt at vi nærmest kan velge hvem vi vil selge tomter til, så er det viktig at vi opprettholder øya som den er, fordi hvis den først så å si blir nedlagt, det som en gang er blitt nedlagt, det blir sjelden gjenopprettet. Altså. Det kan kanskje ta 10 år før Veiland, før det blir en ordentlig press på Veiland, liksom. Stort sett så ønsker vi å ha Veiland slik det har vært. Ja, det er absolutt. For vi liker det slik det er i dag. Men vi må jo følge utviklingen i også, som alle andre steder. Men alle snakker om kloakkløsning. Vi får ikke folk hit ut hvis vi ikke får et bedre ferjetilbud. Det kommer vi ikke fra. Altså etter 1. mai så slutter ferja å gå på ettermiddagen. Går du på skole, kurs, sånne ting på kvelden, du må bare avbryte, ellers må du ha egen båt. Og jeg vil ikke satt meg ut i egen båt i dag når det blåser så mye, altså. Det blir ikke aktuelt. Ja, men aktuelt. For nå har vi jo... Ja, jeg er fullt klar over det. Men vi er mange som jobber i helsesektoren. Vi kommer oss ikke på jobb om morgenen. Vi må ligge hos familie og venner. Og vi hadde ferie gått en time senere om kvelden, så kanskje jeg hadde fått hjem han jeg bor sammen med oss. Jeg synes vi må jo også putte fingeren i jorda da, og lukte hvor vi bor. Vi kan ikke få akkurat sånn som vi hadde ute på her. Vi vil bo på Veiland, så må vi også finne oss i at det er litt avsides. Og at det er litt vanskelig. Men, vi kan ikke ha det akkurat som på fastlandet her. Men skal vi ha 150 personer til ute på her, så må vi gjøre noe med ferie, altså. Da kommer jeg til meg. Da tror jeg ferie kommer etter. Ja. Får vi 150 personer til her, så kommer ferja etter. Barnefamilier tas spesielt varmt imot på Veiland. Uten barn så er skolen og dermed hele lokalsamfunnet i fare. Og det siste året så har det faktisk kommet et par nye barnefamilier til øya. De er kanskje romantikere med drøm om et annerledes liv? Nei, det synes jeg ikke. Jeg synes jeg har begge beina på jorda. Jeg har bodd i Oslo i 20 år og... har fått nok av det. Med små unger så har du ikke tid til publiv og teater og kino og sånne greier. Når du har små unger så må du jo lage livet ditt sånn. Jeg flyttet jo fra en sånn liten, sånn, veldig lite sånn der med tomannsboliger og firmannsboliger og litt sånn tett greier der. Så kom jeg her og skulle bo alene, og det bodde jeg først på sånn hus alene. Og den våren som var så grønn, og så det lukta så godt, og så mange fugler som det er her. Du aner ikke mye fugler, jeg har aldri sett så mye fugler. Og når du går bortover der med unger, og det er styr med barnevogner og to, og der møter rådyr som flyr over veien og fasaner og sånne ting, da mener jeg, da kikker jeg altså. Eller hva det heter nå. Er det noe ønske om at det skal komme masse barnefamilier og bli et sånt nybyggermiljø her oppe? Vent, da
Nei, for min del. Ikke for meg, for jeg, det kan du få hvor som helst. Det kan du få akkurat hvor som helst. Det er ikke noe problem å finne. Det er mer problem å finne kanskje sted med den roa og der du har både gamle og unge sammen og der du i stedet for det der byggefeltopplegget, det kan du få hvor som helst. Da kan du liksom bo på Nøtterøy da. Folk har vært veldig glade for at det har kommet unger hit. Folk viser veldig interesse for deg. Det er klart de titter litt rart på deg sånn i begynnelsen og lurer på hvem du er og sånne greier. Det er folk er nysgjerrig her også. Sånn som både Aud og jeg, vi har planer om å sette i gang med ting da. Jeg skryter av det, men vi får vel snart kjeft for alt vi skryter. For at vi har så innmari lyst til å lage en revygruppe eller lage et eller annet. Og nå tror de ikke på oss lenger, tenker jeg. Men det er sant at vi har faktisk lyst til at fordi at vi får å bli kjent også. Kanskje være litt av og til, kanskje litt synes at vi kommer litt mye nye ideer på en gang. At når vi flytter i her, så er vi liksom, skal vi gjøre det, hvis de andre har jo bodd der bestandig, jeg skjønner veldig godt at de er liksom, ja, nei, vi har prøvd før, vi har ikke, nei, sånn. Det blir litt av den greia der. Vi rekker vel ikke alt det vi har tenkt å gjøre, eller? Vi skal ha kjøkkenhager, og vi skal ha fulle. Er det riktig at det er en litt sånn annen puls her ute enn det er noen få hundre meter inn på Haslandet? Vi blir jo litt preget av det hektiske vi også da. Men vi har jo fredelig og godt rundt oss, og jeg puster alltid dypt inn når jeg har vært på land og kommer på Tennvikbrygga. Kjenner jeg sjølukta og deilig hjem igjen.